dere noen erfaringer? De første turene dere hadde med 14 for eksempel, er det noe å fortelle om det? Var det noe opplæring eller noe? Første turen jeg hadde på 14, det var det andre lukket som kom. Ja. Det hadde gått en tur, prøvetur på Bergensbanen, og så fikk vi det i 57. Så kommer vi til Dal, der skjer det et eller annet. For jeg vet ikke, utkjøringen fra Dal, den var veldig dårlig, sleng, veldig slengete. Ja. Plutselig så smalt det, og lukket ble dødt, og jeg slipper islam ut. Men så trillet vi til Eidsvoll, og så gikk, jeg var assistent, og så gikk føreren inn og ringte. Så tenkte jeg, jeg skal kikke på dette her litt grann. Og gikk inn i maskinrommet. Rigget ble lukket av et først, og gikk inn i maskinrommet. Jo, det var to skinner i hjelpestrømmen, som lå veldig åpent etter vinn i der. De kom for ned en annen, og når lukket hadde fått vridning på seg, så hadde disse her feiset seg sammen. Ja, så ja. Ja, da var det ikke noe rart det skjedde. Nei, da, det var ikke det. Men så fant jeg frem hammer, ja, hva gjorde du da? Hammer og meisel, sa han, hammer og meisel. Og jeg slo det fra. Og slo det fra en annen disse her. Ja. Og så putte en sånn gummi, bremsegummi inn i mellom. Ja. Og rigget opp alt i orden. Ja. Det er litt sånn neste noe med ståltråd. Ja, men det var jo, når du sier ståltråd, det var jo det fineste med de gamle lukka. Ja. Var det at vi kunne reparere med ståltråd. Ja, ja. Var det. Ja. Ellers hadde jeg bare det uheldige, det var det første, og så hadde jeg ett uheldig med 14, og da måtte jeg koble ut en motor. Ja. Det var jo bare som vi bryter. Ja. Det var alle de feilene jeg hadde på 14 i alle årene jeg kjørte det, som man sier. Nei, det var et fint lukk å arbeide på, altså, det må jeg si. Ja da. Ja, og dere, hvor langt kjørte dere da? Dere bytta på Dombås da, antagelig? Bytta på Dombås, ja. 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 Men dere kjørte helt til Oslo? Når det var e-lok? Det var virkelig, men vanligvis kjøpte vi til Hammar og så en ny mann da til Oslo. Ok. Ja. Selv på nattoget og selv på ekspressen så ble det bytta. Ja. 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 Vi kjørte vel ingen tog med direkte Oslo og Dombås for å si. Hendte seg vi kjørte av 1200, dette er om sommeren, 1202. Som vi kjørte i Prota og så til Oslo. Ja. Så oppe til Hamar at litt senere, jeg husker jeg gjorde det som teknef. Det er sånn sommertog, var ikke det? Dublering av 3250 eller litt. Ja, 1200. Ja. Første sommeren jeg var, begynte å kjøre for meg selv. Mm. Da tror jeg ikke satt om til et halve sommeren og bare kjørte 1200. Ja, da kunne du det etter hvert. Men for å snakke om skisen igjen, hvor langt kjørte du det? Kjørte dere kjørte helt til Loenga da, eller? Kjørte vi til Loenga, ja. Og så overtok Oslo-karret der. Ja. Kjørte med østre linje. Så dere har aldri vært egentlig over Dovrefjell eller kjørt i sånn skikkelig snøforhold med 14 dere, har dere det? Ja, men dere kjørte til Hjerkinn. Vi kjørte til Hjerkinn. Til Hjerkinn? Kisen var kjørt til Hjerkinn, vet du. Ja, ja, selvfølgelig, ja. Vi kjørte Hamar, Hjerkinn, Dombås, vi med Kisen. Ja, ja, ja. Vi begynte klokka, var ikke før klokka kvart på tre morgenen da. Nei, ja. Ikke før da. Ja, men snudde dere på Hjerkinn, eller reiste dere pass opp og hentet han der? Nei, vi var inne i fjellet. Var med inne i fjellet og fylte opp. Og fylte opp, ja. Ja, ja, ja. Da gikk vi bak med lukket, rykk rundt, og så skrev vi vognen inn i fjellet. Ja, for dette er historien nå. Ja. Det er ikke en av vognene som er bevart engang. Nei, er ikke det? Nei, så det blir høyt med en gang. Gjør du det? Ja, det er veldig rart det der, altså. Mange vogner hadde vi? Hadde 15 vogner. Ja. Ja, det måtte være minst der, ja. Men hadde vognene tilhørt til Borgård? 1300 tonn, hver så vi. Ja. Mener jeg. Og så var ikke NSB seie vognene, nei? Nei, jeg tror det var Borgård sine vogner. Borgård seie, det er ikke vognen, ja. Ja, ja. Jeg tror det var de som bare høgde med en gang, altså, så det har ikke tatt vare på noen. Da skrev vi vognen inn, og så var det lysgreier som stoppes. Forskjellige lysregler med blinklys som vi hadde. Ja, da. Vi kunne, da. Ja. Så da fylte de inn og en vogn, eller? Ja, to og to vogner, vel? Jeg tror det var to og to, ja. Jeg tror det var to og to vogner. Ja, ja. Mener det. Men det varierte litt på tida der, vet du, sånn ettersom hvor glatt det gikk. Ja. Men ellers så gikk det bra, det. Ja. Var det en populær tjeneste? Ja, populært og populært begynte så tidlig. Han var lang, du vet. Ja, ja. Vi var ferdig på nummer, så en kvart over ti omtrent. Ja. Så vi begynte kvart på 7,5 timer med...
Også i ukristelig tid. Ja, nå, det er det verste med en tur, ja, vet du. Ja. Men når dere kom til Loenga, hva skjedde da? Så dere i Oslo da? Da hadde vi pause i Oslo da, og så oppåt. Ja. Ja da. Ja. Ja, for han kom jo opp igjen til Oslo på natta. Ja, men vi kjørte ikke skistog oppåt. Det gjorde vi ikke da. Da fikk vi et N-tog da. N-tog oppåt? Ja, ja da, for det var for langt opphold der, vet du. Ja, ikke sant. Ja, nei, så det, ja, nei, så var det ikke helt sånn da. Det var sånn før, vet du, at jernbanen kunne bruke personalet sitt. Ja, ja, det kunne brukes alt. Ja. Ja, men sånn er det dessverre ikke i dag. Nei. Vi kjørte forskjellige tog, vet du da. Ja, ja. Ja. Ene dagen hadde du 86 vogn til Røros, og neste dag så kjørte du 69-70 i Lokan, vet du. Det må jo ha vært mer. Ja, det som var samme i den bilen, vi kunne ha varieret hele tiden. Ja. Vi kunne kjøre personalsdom også, godstog ned til Oslo. Ja. Det var jo litt av det som var kanskje det mest trivelige med jobben dere hadde. Ja, det var det. Faktisk, det ble så det. Ja, eller skifte maskin Hamar kanskje, og tusle frem og tilbake med tiden. Det, ja. Ja, det kunne risikere da. Kunne risikere det. Pusle frem og tilbake, det var ikke, på natta så var det ikke bare pusling, nei. Det var ikke det. Nei, vi var så mye arbeid, så det var det på natta. Ja. På Hamar stasjon, skifte maskin. Ja. Det gikk. Mye skiftet. Hele natta. Ja. Sånn. Og særlig hvis det var kaldt om vinteren. Nei, går i busk, kanskje. Trillet av, vet du. Ja. Jeg vet ikke noe farlig å nevne navn, men Kåre Busk, han sa, jeg vet ikke hvor mange ganger jeg ser på denne klokka om natta, sa han. Nei! Jeg fatter det, ja. Du kom ikke så langt. Ja. Nei. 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 Nei, men det var jo mye mer trafikk og liv og røre, vet du. Ja. Og mer folk overalt, og så helt tatt alt var mer trivelig. Mer spennende hendelser, da, hvis dere ser helt tilbake fra starten av, og fra dampen gjennom diesel til EL14, for den saks skyld. Er det noe å fortelle om? Dere har stort sett vært fri for ulykker og sånne ting. Ja, jeg har aldri vært borte i noen sånne ulykker. Ja. Vi kjørte på en tilhenger, ja. Da var jeg som var arbeidstog. Ja. I Østland var Bellingmo, eller på en privat overgang. Det var en dame som kjørte traktoren, og så hadde jeg ikke kommet over, så tilleggeren sto opp på sporet. Så gikk jeg ned på garen, du skal ha hjelp. Og så kom flygene, så da vi kjørte på tilleggeren, så traktoren dro vi over ene, men det gikk så fint. Det var bare noen småskrammer. Begynte å gråte litt da. Så sa jeg at dette er ikke noe gråt over seg, at det er så fint, så dette er ikke i orden, så det vil jeg ta med ro. Men så sier de der, vet du, at det skulle ikke komme noe tog nå. Det er arbeidstog, sier jeg. Ja. Så det var det som var feil. Ja, ja. Du kunne togtiden, det. Ja, du kunne togtiden, men det skulle ikke komme noe tog nå. Nei, men jeg kan gjennomfortelle om utryggelse jeg har vært borte i på jernbanen. Da en kveld jeg hadde fire ferd innover til Oslo. Og så var vi litt forsinket, så hadde de selvfølgelig sendt lokalen foran oss. Men så var det så nær at vi skulle kjøre forbi lokalen på Strømmen. Kjørte uriktig da, vet du. Ja. Og så kommer vi oppe på Sagdalen, pluss jeg kjenner en kar gående i sporet. Lysfrakk, midt i sporet, som jeg kjører på. Og jeg vet ikke hvordan jeg reagerte, men i alle fall så hiler jeg meg på, først på bremsa, og så på tuta. Og så på tuta. Men jeg hadde jo borti 120 kilometer. Har ikke sjanse, vet du. Ikke sjanse å stoppe. Ja. Så jeg er sikker på at denne her, den går med. Og passerte den, så hørte det smalt i plogen. Men så stoppet jeg, og vi fikk stoppet toget, så var jeg jo kommet helt til siste vogna. Ja. Og der var kommunstøren. Så ringte jeg til han, det var 17 noe hadde det på telefonen. Ringte bak, og fortalte dette her. Og han, ja, jeg skal ut og se etter det, sa han. Og han ut og så etter det, og da var fyren i livet han. Oh. Han hadde skrelt en vann, og det som hadde tatt i plogen av det. Ja. Men han var i livet. Ja, da var jeg heldig. Så antog han at han var enten beruset eller narkotika. Ja, supert. Ja, ja. Og så var det i styr med sykebil og politi og hele pakka. Ja, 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 ja. Men den dag i dag, dette er jo 40 år siden, så kan du se han for at han skulle være i går. Ja, det tror jeg.
Det er ikke det at det plager meg på noen måte, men nei. Tenker på det, så sier det noe fint hjem. Ja. Hadde jeg nok gjort noen ting. Og slike opplevelser. Du vet jo det at du får ikke gjort noe, du har ingen muligheter til å stoppe. Ingen verden sin. Absolutt ingen. Nei. Så du må nesten bare la det klaske, liksom. Ja, ja. Og det må jo være for dere som sitter foran, det må jo være en fryktelig opplevelse. Du, det er det jo, og hvis jeg hadde kjørt den i hele året, så hadde det vært enda verre. Ja, det er klart. Det er klart. Men, spørsmålet om det, dere har kjørt mye i Østerdal, dere. Dere må vel ha sett en og annen elg? Å ja. Det må dere vel nesten ha vært borte. Jeg har ikke mange, jeg har 14-15 elger til sammen, jeg. 14-15? Ja, 14-15 elger til sammen. Ja, det er ikke mye. Nei, det er ikke mye. Det er noe dumt som tar det på en vinter. Ja, det er det absolutt. Ja, ja. Hvis du kan si det samme, jeg har aldri vært elger. Du har ikke bare vært 15-20 elger på den samme ting. På alle disse årene. Og en del rådyr og sauer og litt av det. Har du sett noen ulv noen gang? Nei. Det var for seg dere hadde sluttet det da ulven begynte å komme opp. Ja, da, ja. Det jeg vet om har sett langs med, det er gaupe og kongeørn. Ja, det har jeg sett. Ja. Ørn har jeg sett jeg også, ja. Jeg har aldri hørt at de har vært bort noen hamarføre som har vært borte i ulv. Nei. Ikke bjørn, den frønnsakten selv. Jo. Men Sifen Olavsen og Stan Astrem på hver hus, ikke jeg. De kom og kjørte opp her i 2017, eller etter Godstom Nata. Ja, ja. Nola Kåpamp i Trestaren. Ja, tok de en her? Tok de en bjørn? Nei, ja, de gjorde det, men det lå elgkadaver der, som barneavdelingen samlet opp, liksom, skulle ta videre senere. Og der fikk de se at de får noen digert dyr, vet du. Og Sifen, vet du, han tok i bønn, han har skjæret og sånn, det er bjørn, så går ikke jeg ut, sa han. Og det var bjørn, den kjøleren. Og den bjørn, det må jeg fortelle, ja. Den bjørn, den kom fra Ringsaker og inn i Fulnes elvemenning, opp i vann. Og gikk faktisk kjente skiløper omtrent, og så gikk han over til Åmot oppe der, så ble den tatt der oppi. Ja. Men hadde merke på seg. Ja, så de kunne følge det. Ja. Den tok en, den, da går han litt i ut, sånn Sifen. Og da var bjørn. Ja. Ja. Men angående ulykker og lylykker, det var enda 19. november av bursdagen min, lørdag. Da skulle jeg fire før, samme tog som deg da. Nå starter sånn, og får avgang, bruta, toget er i ruta, jeg får avgang. Kjøret går det sånn pent og pyntelig, spor 5, ut i forlengelsen. Ja. Og der dreier jeg går det, vet du. Jeg hadde nok en 30-35 kilometer, kanskje. Der står det vogn i sporet, vet du. Oi. Jeg dreier på, vet du. Så tenkte jeg, når man hopper i 13-ulykka, så hopper om. Ja. Ja, så tenkte jeg, hopper hvis jeg kommer nærmere nå. Mm. Men jeg slapp det, fikk stoppe. Det ble litt oppstyr omkring, da. Ja, det er klart. Og jeg må innrømme, jeg fikk beskjed om at jeg kunne få lov til å slippe å kjøre. Men jeg kjørte. Men jeg sov dårlig med natta i Oslo. Men jeg fikk mange spørsmål, vet du, etterpå. Så var det en, han som var togekspeditøren om Dørdalskan, han var togekspeditøren om Dørdalskan nå. Var det at langt da, sant? Jeg, nei, siden det er 8-10 meter, sier jeg. Og var det så langt, sant? Åh, ja, sant. Ja, var det så langt, sant? Jeg sa ikke noe mer, for da har jeg. Men kan du forklare litt nærmere? Du også kjørte ut fra Hamar stasjon? Ja. Og så sto det vogner i utkjørtogveien din, I togforlengelsen spor 5. Ja. Ja. Det sto to vogner, personvogner, bogger, på oppvarming, på lading. Og så glemte han å satt på noe på stilverket sitt. Jaha. Eller, ja, det var det som var feil. Det var feil bruk av stilverk, fikk jeg beskjed om i brev. Ja, brevformen fra Olsen. Ja. Ja, for det der skulle jo strengt at de ikke kunne... Nei, skulle ikke. De skulle ikke kunne sette ut utkjøringen. Det var en menneskelig feil. Ja.